Ja, Roger, det gøyeste her var at det var fantastisk mye folk å så på kampen. Det var 700-800 mennesker her, tror jeg. Ja, det var ikke bare det. Det må ha vært en fantastisk fotballkamp å se. Det var to fotballkamper vi så. Det var en i første gang som var helt annerledes av den som ble spilt andre ja, gang. Ja, det var det. I første gang er vi fantastisk gode og bør kanskje lede både 5 og 6-0. Isøya har vel en heading over, det var det vi har. Og vi har jo enorme muligheter, men 3-0, veldig god kamp. Og så i andre gang så kommer Isøya inn. Kommer godt i det, og vi kommer ikke i duellspillet. De får trykket oss ned, og ja, de var likevel så... Er det din bror, er det Kai som er smartere enn deg taktisk når han legger om i pausen, eller hva er det som skjer? Nei, det går jo mest på at vi mister duellspillet, og de kommer for lett til det, men altså, ser du på sjansstatistikken i andre gang, så skaper Hisia ganske mange store sjanser, men det gjør vi også, men vi skår ikke ett mål i andre gang. Så vi kunde fort fått 4-1 istället för blir det 3-1, 3-2 och 3-3 så det är bittert men och det är surt och det känns som ett tap men fantastisk upplevelse för guttene. Fullsatt av Noak Arena så vi ska vara stolt av första gången, inte resultatet men stolt av det som att det är en upplevelse. Så är det bara att jobba vidare. Vad tänker du då? Det är två kamper igen, är det inte? Vi har alltid våra egna händer. Viktigt att inte tape. Vi skulle såklart vunnit kampen. Det är ju inte något snack om något annat att vi inte vinner kampen. Det kan vi bara tacka oss själva för ett andra gången, men vi har alltid egna händer. Vi tappade inte och vinner vi de tre sista kamperna mot Bollenberg så vinner vi serien och ska hisse av Fløy mötes oss så ja. Anyway, det där var årets happening i lokalfotbollen så ja. Når du får lagt litt av skuffelsen bak deg, så tar jeg med deg opplevelse, for dette er en kamp å huske sånn, for alle som var med. Her var det mye som skjedde, ja, det og mye å huske, og mange som hadde gode opplevelser, og så var det noen som hadde noen vonde også. Ja, det var det vi håpte på. Man kan sitte her og bli forbannet og sur og alt mulig sånn, men det er en opplevelse for fotballen i Aust-Agder, for juniorfotballen. Hisa har gjort en fantastisk jobb der ute. Vi har gjort det mye bra, og det er 3-3-kamp, og det er en gøy kamp å se på. Mye spenning, duellspill, 6 mål, 3 mål i hver omgang, og ja, det må ha vært en... Ja, jeg er fornøyd. Jeg er selvfølgelig ikke fornøyd med at andre omgangen, den er jo grusom, men totalt at opplevelsen for guttene